Vømmøl? Ja, det er pols med masse krusedull, da. Ja, ja. Hva ble du inspirert av da? Ja, det var til en sau, og særlig ulla. En sau? Ja, en vømmøl-sau som er gående mekra. Og han var så fysikalsk at han er mekra, og trivlig at han er mekra. Så var det da jeg vømmøl-slott. Jeg kom alltid fra Brønnøm. Jeg har spalt meg endelig svømmersjur, både sjel og kropp. Så kjempet jeg opp over vømmerslia, ja, så hører jeg det litt. Så vømmersvilt og vakkert sjøvne, både lo og gret. Bæ, det var så fint! Jeg tok alldeles rom av makta. Så pakket jeg opp fjolen, og begynte å føle takta. Så gikk jeg og klokka, oppover imot husa. Og der sto vømmerskjøen og mekra. Bære som det susa. Jeg ga den en dram. Og det ble en dram på oss på. Og selv når kvittet på stående fot med vendingen i håp. Det ble en brutalt slott. Han brukes enda i kalasa. Med vårlaug svømmerkvink og vømmel armflag over basa. Og vi må da to sauer og en 13-14 mann. Ja, Jakob, du har vel mange minner fra det musikalske din? Ja, jeg har to i magen på en ryggen og en lurt med kniv. Ofte så får jeg vømmeltater og gippet seg på dansen. Og vømmelkniven har fløk så fort så det gikk ikke av dansen. Ja, jeg skjønner at ditt liv har vært med rikt og hardt. Ja, men nå blir alt både stilt og svart.